stuff. Det som regel to drammer. 50 gram som regel to drammer, og den skal man drikke rett ned, ikke sant? Oi, og hva tar jeg rett ned I det? Du har vært skremt nå. Ja. Da blir det plutselig bare sånn. Næste. Privet. Ja, nei, det jo ikke nødt til å palte. Gitt rett I rasen. Den serien som min venn ble berømt for. Sherlock Holmes. Det finnes bare to byer I Europa, etter min mening, som helt unike. Og det Venezia, fordi at altså bygger de kanalene. Og så det altså St. Petersburg, fordi at den ble grunnlagt I 1703 av Peter den Store, og bygget på tidlig 1700-tall, sånn at hele sentrum av byen I samme stil. Og det helt utrolig. Og det som fantastisk at de som levde gjennom andre verdenskrig. Ja, du kan si at jeg både elsker og hater Russland. No thanks. No thank you. Thank you, спасибо. Boris Yeltsin. Boris Yeltsin. Boris Nikolaevich. Og så havnet vi på samme fly fra Stockholm til Oslo. Og jeg satt meg da foran I flyet. Og I det Yeltsin, da alle var ombord, ikke sant? Og så kom Yeltsin ombord med olivakter. Og så sa jeg ropte jeg liksom til han der han gikk forbi Boris Nikolaevich for jeg får et par ord med dem og da var det sånne livvakter som liksom tok han bort og satte han på et sete litt sånn foran alene og så gikk livvakten og satte seg bak og han satt her på et treseter skilt inn ved vinduet alene og ikke før hadde vi tatt han før Yeltsin da lente seg fram og vinket meg til seg med fingeren ikke sant? Så da gikk jeg og satt meg ved siden av Yeltsin, og da hadde vi 55 minutter sammen alene på flyet, bare Yeltsin og jeg. Og det var veldig morsomt. Han var en morsom, veldig uhøytidlig russer, veldig typisk. Han var ikke full da. Nei, han var jo selvfølgelig etter hvert et alkoholproblem, men dette var ganske tidlig. Ja. Det må ha vært sånn 87 eller noe sånt nå. 87 kanskje. Nei, det må ha vært senere. Nei, det må ha vært i 89 faktisk. Det var nesten mannlige kolleger, det var kvinnelige, det var mannsdominert.
Jeg synes at det faktisk var en fordel, ja. En veldig fordel. Ikke minst fordi at russerne også trodde at «Åh, her kom den dame, hun sikkert snill og grei å puste». Og da kunne jeg med et smil stille vanskelige spørsmål uten at de egentlig var klar over at de spørsmålene jeg stilte var ganske vanskelig å svare på. Fordi undervurderte deg, ikke sant? Fordi at du dame? Ja, nemlig. Så jeg synes det var en fordel I den tiden faktisk. Jeg føler at jeg fikk mer... Jeg fikk vite mer ved å være kvinne og antagelig dum. Men det de, ja, ikke sant? Men det de ikke kunne ta meg på, det var jo også en fordel, og det var at jeg snakket så godt russisk, og veldig ofte så glemmer russer at jeg utlendinger. Nei, at jeg utlending, ja. Ikke sant? Sånn at jeg, altså, de snakker til meg som om jeg skulle være en likmann. Og det jo også en fordel.